Her er Twisted Gamers tilbake, featuring Diskjockey Skinke. Yes. Som alltid. Diskjockey Skinke, wow. Vi... Det her ble feil. Sånn. Åja, du må bytte om hendene dine. Ja. Ja. Det klør i nesa. Så bra. Kanskje... We're back to We Are. Det her kjente å bli crash i ting rundt med spillet. Ja. Vi spiller super hot. Time moves when you move. How do I move? Sånn. Åja. Åja, sånn fysiske bevegelser på kontrolleren, ja. Fett. Ok. Stille. Ok, så jeg må bare liksom stå og wave mer enn her, helt til det skjer noe, da. Det er ikke sånn going. Nei, jeg tror ikke det. Super. Ah, nice. Dette tror jeg blir jævlig fun. Ja, du har ikke prøvd VR'en her, tror du? Nei. Nei. Kan jeg smekke? ok. Punch through. Ok. I can do this. You have a fist. Destroy them with punches. Fight hard, yeah. Yeah, fucking fight hard. Ja, prøv. Kom igjen da. Ups, ok. Ok, du torsje. Men det gjør jeg jo. Åh, nå kjenner jeg en punch, eller? Grab. Wow, ok. Last round. Fint, good. Come on. Bring it, motherfuckers. Ok. Oi, har jeg en bedre? Er han død, tror jeg? He was over block. Man må være litt forsiktig her nå, merker jeg. Hvis jeg har... nå er jo ikke punch lufta foran meg, det er jo farlig. Super punch midt i trynet. Super hot. Hot. Super hot. Skjønner du nå hvorfor jeg alltid kaller det super hot? Det er fordi de sier det i spillet. Oi, nå er det telefon. Move your body. Ok. Det blir jo spennende. Move of a body of you. Oi. Men sånn kulene kommer ganske fucking fort da, ass. Det er sikkert et skudd til å regne med. Den pleier å feire ganske fort, Rasmus. Det er det som liksom er kluet, tror jeg, med guns. Det var litt kult, fordi jeg nettopp sett Matrix igjen. Yeah. This is mine now. Å, hjelp meg da, jeg lover ikke å gjøre det igjen. Vær så snill, lima. Du må vente. Hva skal du gjøre da? Åja. Å nei, han skal miss. Shoot in the dicks. Gjør det. Do it. If attacked by a red man, go for dicks first. Oh! Super. Får det teit at den sier super hot, eller? Det høres jævlig som porno ut. Super hot. Men det er hver gang du har klart en ting på. Ja. Da blir det høres så... Åh, seriously? Oh my lord. Ninja star. Jeg kan kaste deg med. Slipp. Hold inn en knapp. Står det. Du skal holde inn en knapp. Den? Den? Ups. Du kaster den nå. Nei, jeg kan jo punche øl, eller? Get your shit together, man. Oh, there's a man coming. I play with piano because I'm... Oh. Åh, sør. Ta på hodet din. Oi. Åh, den knust bare? Nei. Kjøh, jeg gus. Nå er det du sitter her og liksom wanker for å få tida til å gå. Rasmus sitt faktisk og runke for å få tida til å gå. Det var bokstavlig talt. Åh, men her må dere prøve etterpå, ass. Nei. Det var fun. Looks amazing. Det minner litt om Mirror's Edge. Give it a try. Ja, det gjør jeg litt. I liksom den stilen og fargevalget og... Bang! Bang! Shoot! Boom! Hang bang. Og så grab. La shit. Super. Nå føler jeg meg veldig siktet på her. AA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 A
Det er en kast. Jo, du hadde gjort det når du tok den mot igjen. Du må passe på å ikke ta imot igjen.
Er det mikken som er i veien når det her skjer? Ja, jeg tror det. Og den kan du flytte mikken nærmere deg, så får Rasmus bare ro hvis den skal sitte på luftet. Nå blir det sikkert helt jævlig, ja. Ja, men det er noe... Sånn, ja. Så går det bare retten litt mot Rasmus, ja. Sånn, ja. Fint. Så får vi håpe at Rasmus går til å høres. Ellers så får vi bare si at jeg sier ikke noe på luftet. Nei, men hva var det? Det var ikke meg som... Hvis du rørte noe, så var det ikke Odin som holdt på å spise godteri. Nei, det var ikke det. Det var en fugle som kom på... Det er ikke så hent skåla hit, da. Nei. Nei, ikke gjør det. Nei, det er ikke hent skåla. Nei, nei, nei. Jeg vet ikke om noen er foran meg nå. Ja, noen er foran meg. Jeg skjønte å punche, da. Nei! Ah! Gjør! Er det klart nå? Ja. Ja. Cool. Wow. Men ingen av dere som har noen våpen, ja. Nei. Nei, det kan jeg bare... Odin? Ja. Hvor langt unna er du? Litt rann. Scary, jævlig scary. Oi, ok. How do I pick this shit up? Ok, rekker jeg her da? Ja. Oi. Oi. Det går nok fint. Sånn akkurat. Ok, nei, jeg vil ned her. Ta på rumpa til hodet din. What? Grab that shink. Oi, såpass, ja. Grab that shink. Traff du den? Gjorde det. Oi. Fy faen, det kjennes så jævlig bra ut, liksom. Du kjennes seriøst ut som en superhelt når du bare fucking kan styr tida. Det er dritfett. Tid og rom. Concrete security, ja. What? Er det... Hæ? Oi, gunshots. Jeg skjønner hva det er. Åja, kaffekopp. Og askebagger. What the shit, det er. Du kommer en kule mot deg. Ja. Hold den foran. Ja, den stoppet. Åja. No, my beautiful calculator. Det er en kalkulator. Ups. Ja. Rett tilbake. Nå har jeg jo litt problemer med det. Nei, han kommer nærmere. Du må bare være super duper Neo Matrix. Der er mikken. Ja, rett. Nå har du problemer, ja. Boom. Nå må vi prøve å skyte litt ting. Knuser, altså. Men det her er... Fy faen, ass. Oi, det er fort. Doink. Ja, veldig greit. Time to play! Ja. Riktig at du tok glassflaska. Og så er det en greie i lufta, sikkert. Gunnerne der. Det gikk ikke. Der skyter han i hodet, og så kan du skyte han neste mann i hodet. Eller kaste en kaffekopp. Men selv om det er såpass actionfylt spill... Ja. Ja, jeg rekker ikke det der, gjør jeg. Bang! Bangarang time. Nice. Bangarang. Jeg snakker mer på. Hæ? Super electric hot. Super hot. Super electric hot. Yes. Yuka boiler er best. Ja. Joika boller i brun søs. Det er det beste på menyen i dag. Are you ready to play? Er du klar for å spille, eller? Sure. My dedication is strong. If you have eyes in your face, you have weapons. If you have gun in your hands, you have weapon or weapons. Skal jeg spille sånn Doom-style? Pistolen er oppe i trynet, liksom. Kjent å brekke av nesa hvis du fyrer av et skudd, liksom. Aim for your head, å faen. Ok. Det var hyggelig å treffe deg, Rasmus. You are prepared. Wow. Jeez, seriøst? Du... Wow. Fett. Wow. Du er bare that nerd, Rasmus. Yes, I am the super hot nerd. Ok. Er det her det kommer til å skje når du har blitt sånn gammel crazy dog dude? Ja.
Please put on your head. Snilla tjejer för mig att du kände att bli cat lady. Då blir det dog dude istället. Jeez, det var rart. Det føltes ikke ut som du tok på et ordentlig VR-innsett. Mm, ikke helt. Nei, det så ikke sånn ut. Break in. Break in, break out. Du må bryte inn. Men han der er skjedd av, så jeg vet. Og så datten gjennom det gunsen, ja. Grab. Ja, ah, vi her, ja. Closing down. Hva er det med closing down her? Nice. Men hvis du blir truffet en gang av et skudd, så er du død? Ja, jeg tror det. Ok. Lol. Jeg kaster dem på hverandre, liksom. Fuck off med det der. Au. Du er død. No. Noen andre som vil prøve? You need to try this shit, man. Du bare fortsetter litt rart. Det går bra. Lol. Ja, ja, han er det, Rasmus. Oh, the violence, I love it. Der kom han, ja. Wow, ok, så det henger faktisk sammen, ja. Du bare flytter der, liksom. Super electric. Super electric, Rasmus. Yes. From Leon. Super electric, Rasmus. Det er som et skudd, ja. Ja, jeg tar han først da. Bang! Traffet skuddet i luftet. Han døde her, da. Åh! I got this. You are. Det var også skuddet i luftet. We are. Fuck. Spankerank. Ja, ja. Og så... Nei! Åh! Damn it. One Punch Man, altså. Det er jævlig vanskelig å liksom, hvis du skal kaste ting, så må du jo bevege deg, da går jo tida. Ja. Kaste gunneren. Så må du liksom ta i såpass for å få dem til å fly, i stedet for at du liksom bare har lyst til å legge dem fra deg i ja. Mid-air. To dobbelt? Igjen. Og fem skudd igjen. Jeg tar den da, fikk jeg. Du, jeg vil ha den. Du, jeg vil ha den. Bare tar den for deg. Nei! Nice. Og så til høyre, høyre, høyre. Dude, there's this little guy. It's black knight. Han er basically på deg nå. Ja, jeg er lost. Eller ikke. Ja, han traff. Åh. Jeg vet. Bomma han. Han bomma tydeligvis slaget sitt. Fett. Det så ikke ut som han skulle gjøre det, men han gjorde det. Åh. Det har skjedd så mange sånne VR-fails hvor de skal kaste noe i spillet, så de kaster faktisk kontrolleren de holder i. Oi. Ja. For de bare tenker... Det kan jeg kjøpe meg. Ups. De tenker ikke over at det er fake, liksom. De bare... Nei. Så når han plukker opp noe, så tror han at han holder med seg. Kast dem, faktisk. Sånn. Kjenner en sprenger han. Per med en gunner i ballen og gjør super, super hot, super hot. Your balls are super, rubbing. Super hot. Your testicles are rubbing against my hot. If balls, use baseball. Ja. Busy. Baseball! If your boyfriend's dick can never work, look at it. Nei, if you... If a woman... Womess... Can never love her boyfriend's... A boyfriend dicks. Mm. Jeg tror det var. Look at it. Altså, hva var... It may be a secret finger or a baseball. Ja, det var det som var... Okay. Ja, det var sånn han sa det. Ja, hva er det? Secret finger. Hvis du ikke liker kuken til kjæresten din, se på om det kan være en finger eller en baseball. Ja. Og da er det litt sånn godt. Fuck. Ikke sant? Hvis du ikke synes det er godt, så kan det være en grunn til det. Det kan jo være at den driver så tricky med å putte en baseball opp i.
Men det var jo tips nummer 1 for å få det til å være bra i sted, altså nå er det... The game changes by time. Det er ikke enkelt å være en hungbøng. Nei, det er virkelig ikke enkelt å være en hungbøng, altså. Det er ikke enkelt å... live like a windrammer as you fucker, det er. Altså... Noen sier war. War never changes. Men jeg sier sex. Sex always changes. Fuck. Altså, hvis det skjer sånn, du holder på å gi meg kontrollen der, men... Ja, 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 ja. Strekk ut armene dine mot meg, liksom. Hungbøng never changes. Hungbøng. Jeg synes virkelig at jeg nå ikke burde prøve her også. Odin. Det sa du før du prøvde Windlands også, Kiss. Hæ? Det sa du før du prøvde Windlands også. Ja, sa det. Jeg vet. Du, så VR-king. Det er bare at jeg er så jævlig sånn svekk og klam og fittet og gris. Jeg har vært nødvendig vasket her headsetet hele tiden. Ok. Jo. Ok. Let's get a... Ja, Odin Boyne i prøv. Let me touch your dick and get those sticks. Ja, vi bytter plass. Odin Boyo! Så nå er det din tur til å tape rumpa til Rasmus, Odin. Ja! Det blir good. Det blir good. Det blir good. Good shit. Grab that shinkly. Okay. Men tar vi episode, eller bare en sånn... Ja, vi kanskje tar en episode da. Okay. Ok, da snakkes vi neste episode.